ver, toma, Freya, toma. Bello.
hunden, eller? Hold på. Han lader jo, han som kommer nå. Sveipa vi. Oh.
Hvorfor får ikke opp igjen? Han kommer seg opp igjen, han der. Ja, det var han. Nå går ut ennå. Snart over halvveis. Ja. Han drar ut, tror jeg. Nå drar du. Mm-hmm.
Ja, forsiktig hvis ingen... Det må være jævlig å få denne blåta til. Det er det siste jeg har sett. Jeg fikk noen ny sår. Kartleseren har jo faen meg sitter og nyrøyk. Yeah.
Det gutta boys det. Ja. Jeg satte en kjæring borti, vet du. Den går ut. Det är
forbi der det. Stikk ned i hjelpen da. Ja, det lov, det kommer til å bli det. Det lov også. Thank you.
Det var litt artig å se bilene stå her også. Nå er bort å trøkke! Nå får fart da! Kom igjen da! Fly på! Thank you.
Oi, oi, dette går til helst. Oh! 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 Hey! Han var nesten da. Det så mye, ja. Tar du også filmer, så... Bare film ned mot han. Skal jeg beholde den? Den går av seg selv? Ja, den går nå. Nå bare filmer du ned mot han. Jeg gidder ikke å løpe, men jeg kan fly med det. Hallo? Skjedde det endelig nå? Da satt jeg jo ikke noe feil i det. Thank you.
der, backvind der. Fikk du med den, eller? Skår, så er Det ikke bare vi, tror du? Skal vi komme kanskje sånn? Har ikke sjans, bare vi på den. Ja, vi trenger etter dette. Ja, det kan du si. Men vi greier det, faen ikke bare vi å få dere opp, eller? Ja. Vi greier. Thank you.
Er det en som legger seg på taket der? Det er en av BMW-ene. Det tror jeg er Ymmingen. Det er Woo!
det. Thank you.
Det er de guttene. Nå er bort å trekke! Nå får farta da! Kom igjen da! Fly på! Oi, oi, dette går til helskotten. Hei! Han var det fullt av. Det så jo mye, ja. Tar du også filmer, så... Skal jeg filme? Bare film ned mot han. Skal jeg beholde den? Den går av seg selv? Ja, den går nå. Bare filmer den ned mot han. Jeg gidder ikke å løpe, men jeg kan fly med det. Oh.
Hallo! Skjedde det endelig nå? Det har tatt seg jo ikke noe feil i det. Ja, fyll fyr i panna. Ja, forsiktig hvis ingen... Det må være jævlig å få den her blått opp, ja. Det er det siste jeg har sett. Jeg fikk noen ny sår. Kartleseren har jo faen meg sitter og nyrøyk. Oh,
Det er gutta boys det. Ja. Jeg satte en kjæring borti, vet du. Den går ut. Hva er det?
Stikk ned i hjelpen da. Yeah.
Han la det jo, han som kommer nå. Sveipa. Ja.
man får ikke opp igjen. Kommer sånn pinnen der. Ja, det var han. Går ut ennå. Snart over halvveis. Ja. Han drar ut, tror jeg. Nå drar du. Mm-hmm.
Yeah.